Oppgave 1.13. Tegn en firkant med hjørner 0, minus 1. Der. 3,1. Der. 1,4. Der. Og minus 2,2. Der. Så går vi tilbake til start. Ja, den var jo fin. Hva slags firkant dette? Jeg tror det et kvadrat. Fordi alle sidene like lang, og alle vinklene 90. Det et kvadrat. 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 Kan jo måle med GeoGebra, kan vi for eksempel ta avstand eller lengde på de siden 361, 361. Det også 361. Alle siden like lang. Hvis vi undersøker vinklene, så har det samme 90, så det korrekt. Vi lagrer. Vi lagrer sånn. Det var en 13.